Velkommen til Podepodden. I dag så har jeg en veldig interessant gjest som jeg synes er fattelig kul. For meg så er hun litt forbilde, og måten hun brenner for ting og tar det opp og står i det, så er hun jævlig smart da. Vi har med oss Ingeborg Senneseth. Hun er aldri redd for å si meningen sin, sånn som vi snakker om. Hun er journalist, hun har skrevet bok om anoreksi, og jeg gikk sånn tall debatter, og i dag så en debatt du har vært veldig involvert i er jo også vaksinedebatten. Så vi skal snakke litt om det, for det her handler jo mest om barn, og hva er grunnen? Jeg er veldig spent på, jeg vet jo litt om det, men hva er grunnen? Hva er konsekvensene av å ikke vaksinere barn? Dette skal vi snakke om. Vi skal snakke om spiseforstyrrelser. Er det noe vi kan gjøre for å forebygge spiseforstyrrelser hos unge som foreldre? Tusen takk for at vi er her, Ingeborg. Det var en lang intro. Det var en veldig lang intro, og jeg følte så mange ganger at jeg nesten hadde lyst til å stoppe deg, bare si når du sier at du er veldig smart. Jeg bare, du, unnskyld. Det kan du ikke si, for da føler jeg at jeg må leve opp til at du har sagt at jeg er så smart. Men jeg synes det. Og så sier du at jeg er modig og aldri redd for å si meningene mine. Jeg er livredd hver gang. Det er min oppfatning. Ja, ikke sant? Og det er sånn, jeg tenker at det er kanskje litt viktig å vite også, at jeg har bare tatt et valg om at det at jeg er livredd for å snakke i offentligheten, men jeg synes de tingene jeg snakker om er viktigere enn at jeg er redd. Så jeg har tatt den prioriteringen og valgt at bare, okay, jeg må leve med det at jeg blir kjempevarm, og at jeg er stresset når jeg skal gjøre ting, og at jeg har løst det ved at jeg forbereder meg godt. Jeg leser meg opp på det jeg skal snakke om, og at jeg prøver å bruke gode teknikker og være ydmyk, da, for at man vet ikke alt, og man skal ikke vite alt. Altså, de som sier at de har ordentlig peiling, blir jeg litt bekymret når jeg hører på. For da tenker jeg bare, ok, hvis du har ordentlig oversikt over et emne, så vet du også at det er veldig mye du ikke vet. Og ydmyke folk er noe av det beste jeg vet. Så jeg tenker at det er et bra sted å være, da. Håper jeg. Jeg synes det er så fint at du sier det, for mitt inntrykk av det er at du er dritsterk, at du har kommet det igjennom, du har overlevd. La oss bruke det ordet der. Og nå ble jeg veldig rørt, fordi jeg vet litt om hvordan det er å stå i spiseforstyrrelser, men du var veldig dårlig, og du har kommet det igjennom og overlevd anoreksi, og det for meg viser den største styrken. Uff, jeg ser at du har tåret igjen, og det er akkurat, ja. Det synes jeg er vanskelig å forholde meg til. Nei, fordi at jeg har lyst til å gi deg en klem. Hvorfor gjør det? Jeg liker ikke at folk ikke har det bra. Men jeg har det bra. Jeg bare... Å, takk. Jeg bare føler som... Jeg føler med deg på det du har gått igjennom. Og grunnen til at jeg sier at du er modig og sterk, det er fordi du har kommet deg gjennom noe som kan være... Ja, man kan jo ikke måle det å være psykisk sterk, men for meg så er det noe av det tøffeste å klare da. Og de debattene du står i, jeg føler meg jo som en like smart som en gris, liksom, når jeg ser det stå i det. Du vet at grisen er en av de smarteste dyra. Ja, men det er fortsatt ikke like smart som et menneske. Ja, det er spørsmålet om menneske, faktisk. Det er spørsmålet om menneske. Ja, jeg har møtt et par. Men du skjønner hvem jeg er, da. Ja, unnskyld, jeg snakker meg bort. Du skjønner hvem jeg er. Ja, du prøvde å si noe fint, og så begynner jeg å snakke om at grisa er smart. Unnskyld. Er det litt sånn du er, at du vil ikke helst ta imot kompliment? Er det vanskelig for deg å ta imot kompliment? For du avbryter meg jo, og du avbryter meg når jeg prøver å si noe fint, og du snakker det ned. Og det kan være litt, har du tenkt på det? Det kan være litt frekt, for da tar du bort mine ord, mine meninger, og du gjør litt narr av det jeg prøver å si.
med at du ikke tar imot komplimentet og sier takk. For jeg prøver å si at jeg ser opp til det. Da må jeg si beklager, og tusen takk. og så tror jeg det handler mye om det at jeg går rundt hele tiden og blir stresset hver gang noen gir meg et kompliment, fordi at da føler jeg at jeg har på en måte lurt dem litt, fordi at det de sier, det er ikke det samme som jeg føler. Mm. Jeg føler jo selv at jeg ikke er bra nok, og jeg føler jo selv at jeg aldri kan nok, og jeg føler selv at jeg ikke er hverken smart nok eller like god som alle de andre, og så videre. Og når noen da på en måte skryter av meg og sier at de synes jeg er kjempedyktig, eller at jeg gjorde en god jobb, og så videre, så blir jeg livredd for at de skal oppdage at de har tatt feil, og at de oppdager at jeg egentlig ikke kan noen ting. Som den kronikken du skrev om, hva var det det kalles? Bedragersyndromet. Det går jo på akkurat de samme tingene. Mm. Bedragersyndromet er jo ikke en, det er jo ikke en sykdom eller en diagnose, det er jo ikke et faktisk syndrom. Mm. Men det gir veldig mening å skjønne at veldig, veldig mange har det sånn at de går rundt og venter på å bli avslørt, fordi at de enten har oppnådd veldig store ting, eller at de har fått en god stilling et sted, og de venter liksom på at folk skal skjønne at de ikke hadde fortjent det, at de ikke var så bra som folk trodde. Så det du er redd for når jeg sier at for meg så er du et forbilde, så er du redd for at jeg skal tenke en dag at nei, der tok jeg feil. Ja, og det ville jo vært det verste i verden. Ja, men du kan jo heller, det er mine tanker og det jeg føler. Ja. Og det kan ikke du bestemme over. Nei. Og det kan ikke du si er feil, for det er mine tanker og følelser, akkurat som jeg har andre ting. Du ville aldri sagt at jeg tar feil når jeg hadde sagt at jeg føler at det var den personen der såret meg, det føler meg såret, da kunne ikke du si nei, du tar feil. Han har ikke gjort det. Du er ikke såret. Du er ikke såret. Selv om det er ganske mange som gjør akkurat det der. Og sånn, nei, du er ikke krenka, eller du er ikke leie. Eller det er ikke noe å være leise for. Ja, åh. Akkurat det kan være det verste. Nå er jo her også en podcast om barn, så kanskje vi kan prøve å vri det her vi snakker om inn på barn. Mm. For det er jo faktisk veldig viktig å ikke si til barn. Mm. Nei, det er ikke noe å gråte for. For grunnen til at de gråt, la oss si at det var noen, de lekte med en pinne, det her har jeg lært av Hedvig Montgomery, de lekte med en pinne, pinnknakk, de begynner å gråte. Mm. Så kommer foreldrene bort og sier, det der er jo ikke noe å gråte for. Men for de var det det. De hadde en pinne, de hadde en venn i den pinnen, og den ble ødelagt. Mm. Akkurat der og da så var det hele verden deres. Jeg vet ikke hva brødrene mine gjorde Nei. Da jeg var liten. Og det sitter som spikret til meg fra to eldre brødre, som jeg er fryktelig glad i, men vi kranglet jo som hund og katt hele oppveksten. Og jeg var så glad i hvitveis. Ja. Den blomsten hvitveis. Jeg kalt til og med kaninen min hvitveis. Mm. Og så var jeg så overbevist om at det var den samme blomsten som kom hvert år, da. Og at de levde. Og så gikk brødrene mine ut og hugget ned hvitveis med øks, for de skulle tulle med meg. Og jeg gikk jo helt i oppløsning, for jeg følte jo at blomsten var drept. Ikke sant? Så det er sånn, hvis noen hadde fått med seg at en unge sitter og griner og griner og griner over at en hvitveis har blitt hugget, da, så er det jo veldig fort gjort å si bare sånn, ja, men den lever ikke, det er ikke noe å være lei seg for. Mm. Jeg hadde jo vært like lei meg for de, men i tillegg til å være lei meg, så hadde jeg skammet meg over min egen reaksjon. Ja, det er akkurat det. Og jeg hadde også skjønt at folk forstår meg ikke. Så da hadde jeg vært lei meg, pluss skamfull, og følt meg dum og ensom. Ja. Og da er det jo bedre hvis at du møter ungen da, og sier at «Oi, det der ser jeg du ble veldig lei deg for. Ja. Skal vi sitte her sammen litt?» Ja. For at da er du i det minste bare lei deg. Mm. Og da er det noen som sitter sammen med det. Mm. Det er jo så... Det koster jo så lite, og i stedet for å si, det er ikke noe å gråte for, og i stedet si, ja, og jeg forstår at du ble litt trist nå, sånn som du sa da, skal vi finne en annen leke?
Mm. Men det frister ja. Sånn også, for du har jo ikke, det er jo ikke som at folk... Det er bare en reaksjon. Ja, og det er jo ikke som at folk er slemme folk som, som hater unger, som, som vil at de skal skamme seg og så videre. Men det er bare det at du har jo ikke lyst til at noen skal være lei seg, du har jo lyst til at de skal ha det bra. Mm. Så det frister jo veldig å si at du trenger ikke å være lei deg. Mm. Så det, jeg skjønner godt at man gjør det. For man vil jo hjelpe med den ja, setningen. Det er jo det, sikkert det er jo, som er intensjon. Det er jo godt med ja. Også, men det er jo det vi som foreldre, og det skal jo jeg få erfaren nå når sønnen min blir eldre, når jeg skal begynne med ordentlig oppdragelse, for det gjør man jo ikke det første året, noe særlig. Ja, er du sikker? Ja, jeg tenker altså, at i oppdragelse så er det jo ekstremt viktig med tillit, og tillit bygger du jo helt fra starten av. For eksempel hvis, la oss si at, at ungen søv dårlig da, som jo forferdelig mange opplever, og før så trodde man jo at man skulle la ungen gråte ut til den sovne. Bruk farver i metoden. Ja. Ja, og la ungen liksom grine til den sovne, fordi at da skulle barnet skjønne at det går bra at den griner og at den sovner på egen hånd. Mm. Men unger er ikke i stand til det når de er så små. De skjønner ikke sammenhengen. De tenker ikke så langt som en time, eller de tenker i hvert fall ikke på hva som skjedde i går, når du bare er baby og du ikke har et språk for sånne ting. Og det var psykologen min som fortalte meg at han syntes at noe av det verste du kunne gjøre mot en baby var å gråte ut til en sovne. Mm. Fordi at når da ungen slutter å grine, så er det ikke fordi at den har skjønt at det går bra. Nei, det er fordi at den har gitt opp. Ja. Og hjertet mitt var knustes, han sa det. For han vet at det nøtter ikke, mamma og pappa kommer. De kommer ikke uansett. Ja, så da har ungen gitt opp. Ja. Og det er så grusomt, så derfor jeg tenker at du bygger den tilliten helt fra starten av, at ungen føler at den kan gråte deg, eller komme til deg og si fra om ting. Så det der henger jo sammen med hvordan man er med bitteliten baby og med en femåring, liksom. Så det begynner jo helt tidlig av, da. Ja. Ja, så det håper jeg er litt motiverende til alle de stakkars menneskene som står opp om natta til det der diktatoren i babysenga. For det er... Jeg er en av de. Ja, jeg vet det, og jeg har sånn respekt for det. For det, nå har jeg vært på reise, og fått skikkelig jetlag, så jeg sovna 4 i natt, og er sånn litt små koko. Og det der er det foreldre driver på med hele tiden. Ja. Og jeg skjønner ikke at folk fungerer. Så jeg bare hyller dere da, at dere klarer å fikse både livet, og at dere driver på og forhelder dere til et bittelite menneske som maser om alt mulig. Når jeg er trøtt, så vil jeg bare at folk skal la meg være i fred. Så det er sånn, jeg skjønner ikke at det går an. Ja, man vil jo egentlig. Man får jo ikke... når alt hodet i kroppen din, og alt skriker at du trenger hvile, og så får man det bare ikke. Nei. Det er jo nesten tortur. Vi klarer jo ikke å tenke like klart uten hverken næring eller søvn. Sånn, det er jo bare harde fakta. Og så interessant. Det er, for eksempel når det kommer til anoreksi, da, så kan mange rundt tenke at nå er du frisk, for nå har du lagt på deg litt igjen. Er ikke det litt den samme greia? Jo, det er jo, folk blir jo glad av å se at du ikke ser like syk ut. Men da har du jo det kanskje gjerne mye verre, fordi at da har du mer kontakt med følelsene dine igjen. Da. Så jeg synes jo det er en prestasjon hver gang noen klarer å holde vekta opp. Jeg synes det er kjempevanskelig selv. Jeg må ta meg på tak hver eneste dag. Jeg vet ikke, kanskje jeg husker ikke om vi sa det eller ikke, men jeg hadde anoreksi i mange år, og har det fortsatt. Men klare å holde det på avstand ved for eksempel at jeg lager meg niste hver kveld, fordi at jeg er i mye bedre form om kvelden enn om morgenen. Og om morgenen så våkner jeg opp med masse anoreksitanker hver dag, og derfor så må jeg da ta en sånn, jeg må ta forhåndsregler da. Jeg må ha laget nista kvelden før, fordi at jeg kommer aldri til å lage meg niste om morgenen, for at da er jeg så mye lenger ned da. Så da trenger jeg bare å gå i kjøleskap og ta med meg niste og dra på jobb. Og så kommer det seg, som sagt, med sikkerhet, og da gjør jeg på en måte det jeg skal da. Men som jo da for eksempel er å spise. For selv hvor mye man kan si at symptomer ikke er det viktigste, og at vekt ikke er det viktigste, så kan ikke du få både i pose og sekk, du kan ikke på en måte både bli friskere av anoreksi og ikke legge på deg, for du trenger
kroppen din trenger å ha litt næring. Men hva kan man gjøre hvis man føler at nå føler jeg at jeg går på veggen, for jeg blir så sliten? Det som hjelper meg da, vi er jo ikke psykologer, så vi skal jo ikke komme med noen konkrete tips, men så hjelp meg var å få hjelp og bli hørt, at man kanskje oppsøker hjelp tidlig når man ser at nå... Hva slags hjelp oppsøker du da? Er så sliten. Nei, det jeg gjorde var at jeg fikk hjelp av DPS. Som er distriktspsykiatrisk senter. Ja. Så journalisten bare snar, ja, nei, du kan ikke ta noen forkortelser. Nei, det er sant. Takk. Men det kan jo ta tid. Mm. Men bare spør venner, naboen, hvem som helst, til å bare ha babyen i en time, sånn at man får hvilt litt. Gå en liten tur mens du har noen til å holde den, bare sånn at du får følt at oi, jeg fungerer, eller blir mynt på at du er et individ, du er ikke bare en mamma eller en pappa nå. En ting som kan være litt vanskelig å se for seg, hvis du hører på denne podcasten og er i akkurat det akkurat nå, så vil jeg bare si en ting. Det kommer kvelder hvor du er med venner igjen. Det kommer kvelder der du er fri. Det kommer kvelder hvor du kan... Jeg leste en bok som vi kaller Feltnotater fra småbarnslivet. Den er så kvelder. Fin. Jeg kjenner jo ene som har skrevet den. Det er så... Altså, jeg har ikke barn engang, men jeg synes den er kjempefin. Jeg synes den er så fint. Og der var det en setning som satt seg litt hos meg. Som var sånn, det kommer kvelder med rødvin igjen. Mm. Ja. Nå vet du det da. Mm. Men det er vanskelig å se for seg når man står i det. Men også sånn helt konkret da, så er jeg opptatt av at man skal huske på at man har behov selv, og at man ikke er et dårlig menneske hvis man prioriterer de behovene. Mm. For eksempel behov for alenetid da, hvis det er på en eller annen måte mulig å få hjelp til å få det. Mm. Så du sa bare også at altså, det trenger ikke å være det trenger ikke å være en helg i Riga, liksom. Nei, det kan være en tren, at man drar på treningssenteret. Ja, eller bare få sove litt, da. Mm. Men at du er alene, eller at du får sitte på do og surfe på Facebook i 3 kvarter. Mm. Altså bare det at du er alene bittelitt og gjør noe som er bare ditt, samme nesten hva det er, om det er å se en episode med en eller annen serie eller hva som helst, men at du får en eller annen måte å få hjelp til det på, da. Og ikke skjemmes over å si at du, jeg skal ingenting, ja. Men det er akkurat ingenting jeg trenger. For du er ikke egoistisk, da. Ja. Viktig å si. For at, og, du har jo mamma politiet jo, som du hører. For. Ja, men du er egoistisk, men egoistisk er ikke feil. Nei. Du må for Guds skyld være litt egoistisk hvis at du skal klare å være en god mamma eller pappa i 18 år liksom eller resten av livet. Lada. Det er så misforstått lada da. Mm. For det er sånn, jeg er livredd da for kritikk. Kritikk synes jeg er det verste i verden, men det aller verste kritikken jeg kan få, det er at jeg er selvopptatt eller egoistisk eller dum. Det er de topp 3 tingene folk kan si til meg, og nå gir jeg jo litt mat til dem som sender mailer og kommenterer i kommentarfelt og sånn, men vær så god, hvis dere virkelig vil ta meg, så er det bare å si en av dem 3, fordi at det er så tabubelagt å være opptatt av det å ha det bra, selv om vi driver og hyller folk som jo faktisk er egoistisk på en litt sånn kormsekk-måte. Mm. Det gjør vi jo, det er sånn. Men hvis en mamma sier at du, jeg trenger å ta manikyr, fordi at det er da jeg føler at jeg gjør noen ting for bare meg selv, som ikke liksom er hverken nødvendig eller viktig, men det er noe jeg gjør for min egen del, så blir vi litt sånn mamma-politi og bare, ja, men barnet ditt da, skal ikke ta vare barn, er det så viktig? Men neglene dine og bare, nei, neglene er faktisk ikke så veldig viktig, men egentid er helt avgjørende. Mm. Bare for å føle at du er faktisk, det føles som om man, i hvert fall med første barnet, tror jeg, sånn var det for oss, at man, oi, da er det gamle livet helt dødt. Mm. Da er man ikke et individ lenger, da er man bare en mamma og bare det, og aldri en kul person igjen. Altså, sånn føltes det litt da.
Og da det så fint når du sier det, fordi at jeg fikk jo høre bare jeg dro på trening 4 måneder etter fødsel, at så egoistisk du er. Dårlig forbilde. Ja, opptatt av kroppen din, når du burde være opptatt av babyen. Ja, det stod der. Hvorfor er du så egoistisk og bryr deg sånn om kroppen din, når du burde bry deg om barnet? Det var kommentaren. Og det satt meg helt ut. Men når jeg trener, så jeg får jo ikke tatt medisin. Altså, eneste måten for å få endorfiner på, er det ikke det man får når man trener? Ja, du kan få det på mange måter, men dopamin, for eksempel, på trening så kan man få det da. Ja. Men uansett så er det bra å røre kroppen. For meg hvertfall når du skal drive og bære på en klump hele tiden. Og da, en levende klump til og med. Ja, og da når jeg fikk trent da, og det tok jo lang tid før jeg kom dit, men hvis jeg fikk gjort et eller annet som ga meg det naturlige lykkestoffet da, så gjør det meg til en mye bedre mamma når jeg kommer hjem. Enn at jeg skal kun gå på en sånn hamsterhjul og gjøre de samme rutinene hele tiden, og aldri tenke på meg selv. Hvis at man får kritikk, eller møter på kritikk som blir gitt til andre, da, for at man tar vare på seg selv når man har en unge, så kan man ta en liten screenshot av det de sier på flyet bestandig. Ta på din egen maske først før du hjelper andre. Mm. Hvis du skal være en god forelder, så må du ta på din egen oksygenmaske først på et eller annet vis, sånn at du kan hjelpe det ungen da, og gi den de behovene den trenger. Mm. Ja, det er sant. Men hvor kan jeg spørre deg om det? Hvor gammel var du da du skjønte at du hadde problemer med mat? Jeg vet egentlig ikke helt, fordi at jeg kom jo litt skjevt inn i spiseforstyrrelsen. Jeg kan prøve å si kjempekort hva som skjedde, men jeg var nok et ganske sårbart barn fra før, for jeg er veldig følsom. Jeg tar veldig inn ting rundt meg, og samtidig så er jeg veldig ærekjær, og tøffe meg mye, det gjør jeg fortsatt. Sånn, jeg skal liksom ikke være lei meg, og synes det er vanskelig å klage. Da. Så hvis jeg hadde vanskelig, så ville jeg helst ikke si det til noen. Og mammaen min var alene med oss 3 ungene, meg og mine 2 storebrødre, så ville jeg liksom ikke plage hun mer enn nødvendig heller. Og så skjedde en del ting som ble helt umulig for meg å håndtere. Jeg møtte på dårlige voksenpersoner, og det gjorde at jeg trengte å håndtere en situasjon som en liten unge på 5, 6, 7, 8 år ikke har noen forutsetninger for å håndtere. Altså voksne mennesker klarer ikke å håndtere det en gang. Og jeg startet da å skade meg, og eksperimenterte liksom med ulike måter å skade meg på, og det funket veldig dårlig, og jeg var veldig redd for å bli tatt. Og så kom jeg over på et eller annet tidspunkt en bok, en kjempefin bok som heter Kropp på topp, som jeg fikk i gave da. Og der leste jeg en historie om en jente som heter Malin, som en dag hadde sluttet å spise, og da hadde hun på en måte fått det bedre, men så hadde hun jo blitt syk. Men så tenkte jeg at det var jo kjempelurt. Der var en måte å skade seg på som ikke gikk ut over andre, og som ikke var synlig på samme måten. Og jeg skulle jo ikke bli sånn syk. Jeg skulle bare bruke sykdommen litt renne for å få det litt renne bedre. Og sånn funker det jo ikke. Så jeg valgte på en måte den spiseforstyrrelsen helt bevisst. Bevisst, ubevisst, det er litt sånn, man kan jo du si. Du visste jo ikke hva det gikk til. Ja, og jeg valgte jo ikke å ha det jævlig i utgangspunktet. Så jeg hadde jo ikke valgt det på den måten, men det var for meg et bedre alternativ enn selvskading, eller for eksempel rus, som hadde vært kanskje nærliggende hvis jeg hadde vokst opp i Oslo, da, og ikke i Trøndelag. Altså, heimert var det sterkeste rundt mine omgivelser. Det var ikke tilgjengelig med andre stoffer, og det kunne jo ha vært et alternativ. Men hvis jeg hadde startet med rus, i stedet for å starte med spiseforstyrrelse, så hadde jeg hatt nøyaktig samme funksjon. Det hadde vært
en måte å kontrollere følelsene mine på. Det hadde vært en måte å holde meg rolig på. Det hadde vært en måte å ikke være like lei meg på. Det hadde vært en måte å være mer still på. Men det hadde samtidig blitt oppfattet helt forskjellig av samfunnet. Tenkte. Og hvis jeg hadde valgt rus, da, så hadde jeg jo vært en kriminell plutselig. Mm. Og da er det sikkert at jeg for eksempel hadde fått jobb i Aftenposten mange år etterpå, eller at jeg hadde suttet her i podcasten mange år etterpå. Mm. Det er sånn, de valgene vi tar er så mye... Ja, det er så mange fordommer mot de ulike valgene, da, selv om bakgrunnen kan være helt likadan. Mm. Og det at det ble akkurat anoreksi, det var jo også like tilfellig. Det kunne like gjerne ha vært overspisingslidelse. Ja, og det er jo mye vanligere. Ja, og det er mye vanligere. Det er mye vanligere. Altså, 9 av 10 med spiseforstyrrelser har enten overvektig eller normalvektig. Da. Og det er mye vanligere med overspisingslidelse enn med anoreksi. Og det hadde vært nøyaktig det samme det også. Men likevel hadde det blitt oppfattet helt annerledes, for du blir ikke oppfattet like syk hvis du er normalvektig, og du blir oppfattet som en som, nei, og du blir oppfattet som en som mister kontrollen. Og derfor er det kjempestigmatisert og skamfullt å ha en overspisingslidelse. Og så blir det oppfattet som kontroll å ha anoreksi, og kontroll er noe vi hyller i vårt samfunn. Men tingen er at jeg kunne bruke 3 kvarter på å få i meg en tomat. Det er ikke kontroll. Da har du mistet hvert begrep på hva kontroll er. Kontroll er når jeg går, sånn som i dag og ellers, og henter den nista og tar med meg og setter meg ned og spiser den. Det er å ta kontroll. Mm. Så ja, jeg har irritert meg mye over det. At det er litt sånn, det blir nesten litt hyllet med, eller ikke hyllet av anoreksi, da, men ja, det er et hierarki da, av sykdommer, der du har først anoreksi her, øverst, og så har du bulimi nedover der, så har du overspising nedover der, og så har du rus helt ned på buen, og dem kaller vi til og med kriminell, enda det har akkurat samme funksjon. For å ikke snakke om selvskading, da, som da er også veldig, veldig stigmatisert. Men der må jeg komme... Det er jo bare en metode å prøve å dempe smerte på. Mm. Og, eller det kan ikke nødvendigvis å dempe smerte heller, eller det kan være å roe seg ned, eller det kan være å holde seg våken, eller det kan være, noen gjør det jo for at de kjeder seg, og man skal ikke undervurdere det å kjede seg. Det har skjedd mye jævlig her i verden på grunn av at folk ikke har hatt noen gode aktiviteter. Ja, det er jo mindre aktivitetstilbud på små plasser oppe i nord. Det er det også. Der jeg vokste opp, for eksempel. Vi sitter jo 2 bønder her. Ja, vi er jo det. Og jeg bare, det gjør meg så vondt med de som... Sant? Jeg begynte jo å kaste opp da jeg skjønte at overspising gjorde at jeg la på meg, og da fikk jeg kommentarer på det i tillegg. Og de som ikke har full kontroll på den overspisingen... Det er jo ingen som har full kontroll på overspisingen. Jeg vet ikke hvordan jeg skal si det på rett måte, og det driter jeg litt akkurat nå. Men de som legger på seg masse og blir store, noe som samfunnet kaller tjukk, fordi at de ruser seg da med mat, eller roer seg ned med mat, eller får det bedre akkurat der og da, for det er noe som smaker godt. De blir jo sett på som lat. Mm. Og de blir jo ertet fordi at de er store. Så når du sier sånn at det er nesten hyllet anoreksi, da jeg vokste opp, så var jo så de som var i magasinet da, det var Kate Moss. Ja, det var det som var det alle ville være. Mm. Og du så hun der som var i den serien med Paris Hilton. Ja, ja, Nicole et eller annet. Nicole Richie. Ja. Og så ble jeg liksom, se hvor mye de har gått ned i vekt. Yay, så bra. Nå er de, da ble hun kjent, og da ble hun liksom hyllet. Mm. Det er jo... Og det er så feil. Mm. Og det vokste jeg opp med. Vi skal si mye om Kardashians forferdelige forbilder og sånn, men det er i hvert fall ikke kjempefarlig med måten de slanker seg på. Ja, nei, det er ikke helt enig, for det er fortsatt sånn at kropp er det viktigste, da. Ja, og det er fortsatt det at det, altså, da kan det være det samme men hvordan man ser ut. Men før så skaper anoreksi, da. Ja, det at de ble hyllet tidligere. Ja, men husk på det at
alle fikk lyst til å være tynne. Forbilder kan ikke i seg selv skape en alvorlig sykdom. Da snakker vi sykdommen ned til en mislykket slankekur. Da. Fordi at spiseforstyrrelser mye mer alvorlig. Det kan starte med en mislykket slankekur. Ja, det kan selvfølgelig starte med ulike ting. Mm. Men du skal ikke snakke ned det at du har vært alvorlig syk til å bli et spørsmål om utseende. For at det er det ikke. Og nei, det, for det tror jeg det veldig mange som på en måte bagatellisere det da, ved å tro at det handler om hvordan man vil se ut, og da ender vi opp i en situasjon der folk sier, ja, men du er jo så fin, du trenger ikke å tenke på det, til at vi da ikke skjønner at det her handler om veldig mye dypere ting, men vi skal ikke glemme det at det var ikke noe, jeg hadde ikke lest noen magasiner med hvordan folk skulle se ut, jeg var en unge som hadde dritvanskelig, og som fikk symptomer på grunn av det, og som håndtet situasjonen min med en sykdom da, og det er sånn, alle har forskjellige historier, og heldigvis så er det ikke alle som blir syk når man er 5-6 år, og da som er slitet jo fortsatt med det i dag, og har vært innlagt på sykehus i til sammen 3 år som innliggende pasient. Det er sånn, det er heldigvis ikke normalen, og det går an å bli helt frisk. Det er det folk som blir. Altså, ifølge Finn Skårderud så er det fullt mulig å bli frisk. Mm. Og det kanskje er ikke det jeg blir, men jeg gjør nok friske ting til at jeg fungerer fint, og at jeg stort sett da har det bra. Og så har jeg en lang vei å gå, liksom, da. Men vi må aldri glemme det at det ikke bare handler om utseende, og at det blir en... Vi må bare ikke la oss distrahere så tro at det er så enkelt. Da. Mm. Jeg synes det er så utrolig fint at du... Jeg synes det er så utrolig fint at du kan si «Nei, der er jeg ikke enig med det». Fordi det er jo sånn at med en gang noen sier at nei, jeg er ikke enig med det, så kan du ta det som et personangrep, eller bli satt ut av det, eller at noen som hører på det her tenker at nå driver de å krangle. Ja, nå driver de å krangle, og i hvert fall hvis at det er damer som er uenige. Nå, bitcher de mot hverandre. Ja, liksom. De ser den store krangelen, eller hun raser mot, og så videre. Ja. Det er jo en sånn forferdelig medieting der man fremstiller uenighet som krangel. Nei, det synes jeg ikke. Ja, men også til. Jeg skjønner ikke. Jeg er ikke enig med det. Han har helt annen oppfatning. Ja. Men det er sånne tingene, at vi må fremsnakke det å være uenig, og vi må fremsnakke det å kritisere, for kritikk er ikke angrep, det er ikke personangrep, og det er ikke mobbing, at noen er uenige med deg. Selvfølgelig er det mange måter å gjøre det på. Det er ikke det samme å si at du, jeg synes at du er helt revet. Det er ikke uenighet. Men det å si at du, det du sa der, det har jeg en litt annen oppfatning av. La meg forklare hva. For da kan man faktisk få nye perspektiver. Mm. Og så mange ganger der noen har sagt til meg at bare, du, det du sa der, det var interessant, men jeg har et annet perspektiv. Og så har jeg tenkt bare, det var mye smartere enn det jeg sa. Og da har jeg lært av det. Ja, og da kunne jeg ta med det neste gang. Mm. Men hvis at jeg hadde gått i forsvar og ikke ville ha hørt det, så hadde jeg fortsatt å si de tingene som var hakket mindre smart. Da. Mm. Og det er jo sånn man kommer fremover. Så det at andre er uenige med det, det skal man egentlig ta som en kompliment. Mm. Og ta det som noe man kan lære av og ta med seg videre. Men det, akkurat det der er noe man på en måte må... Man må oppdra offentligheten litt i å skjønne at uenighet er bra så lenge det er på en konstruktiv og respektfull måte. Mm. Det er mange måter å være uenig på, og det er ikke alle som er gode, men vi er helt sjanseløse hvis vi ikke er det. Det er så viktig. Og det er veldig vitenskapelig å være det også. Altså, hele vitenskapen er jo egentlig en metode da, som er bygd på å være uenig med seg selv eller med andre. Og det er sånn den kommer seg fremover. Det er derfor vitenskapen utvikler nye ting, fordi at man har sagt at det her er bra, men jeg tror vi kunne gjøre det enda bedre. Ja. Og det er jo en måte å komme seg fremover på. Altså, vi hadde ikke hatt de tingene vi har, hvis ikke det hadde vært masse uenighet hele tiden. Så vi må skjerpe oss litt, og ikke bare gå i forsvar, eller si må det være så mye personangrep, når det er uenighet. Men det er ikke... Det er ikke superenkelt, for ofte har man jo lagt veldig mye følelser i det man har sagt. Og kanskje har man gruet seg til å si de tingene man skal si. Mm. Og når noen da er uenige, så kan det føles ut som et angrep. Eller at man føler seg dum for det man har sagt. Ja. Men det betyr jo heller ikke det. Sånn som noen av dere sa,
ja, hva var det du sa du var enig i? At jeg mente at det var... At det var verre forbilder før, selv om det kanskje ikke er akkurat det jeg mente. Jeg bare tenkte at det var... For meg var jo det farlig i hvert fall, for da hadde jeg lyst til å bli tynn når jeg så det. Det som skjer med de som, mange av de som er forbilder nå, det er at det gjør at folk har lyst til å operere seg. Mm. Og ikke minst hele den fitnessbransjen, som er da... Altså, ikke, selvfølgelig ikke alle, det er unntak og så videre. Men det å drive og ha så lav fettprosent, det hjelper deg ikke at du har muskler, du er fortsatt veldig, veldig undervektig, for eksempel. Eller bare det at hele livet ditt handler om kroppen. Det er veldig skadelig for kroppen. Det er super, altså, og de, det er en del av de Insta-kontoene som jeg ikke synes er et fnugg bedre enn de gamle, ekle Pro-Ana-bloggene som var tidligere. Jeg synes de ikke er bedre. Kan, og likevel, så kan det være... Forklare hva Pro-Ana er. Ja, det er bra å si. det var sånne blogger eller Instagram-kontoer og så videre som hyller spiseforstyrrelser da, på en sånn veldig, veldig, veldig destruktiv måte. Sånn viser frem ribben eller viser frem overspisingsmat. Sånne ting. Veldig mye sånn ekle bilder som da måtte bli en sånn, helt sånn religion rundt det å være syk. Ja, du feeder på det. Og... Ja, bokstavlig. Det var forferdelig, jeg husker. Ja, og det... Det var populært de, også. Ja, veldig. Og det var... Jeg blogget jo i den samme tida, og jeg var så redd for å bli tatt for en sånn, fordi at jeg kunne jo ikke gjøre... Jeg prøvde jo å gjøre noe med utseendet mitt, men jeg så jo fortsatt ganske forferdelig ut. Og jeg fant jo konstant bilder som var stjert fra bloggen min og lagt ut som sånn... På sånne sider? Ja, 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 massevis. Som et forbilde. Ut, ja, forbilde, ja. Så jeg har jo slettet veldig mange av bildene, men nå har hele bloggen blitt slettet, fordi at det er så vanskelig å kontrollere, da. Ja. Men... ja, det var, og de Instagram-kontene nå som driver med fitness ligner så mye, men de blir oppfattet som trendy og får masse følgere. Så jeg synes det er en superskummel utvikling, fordi at vi klarer ikke lenger å se hvor spiseforstyrret hele kulturen er. Det har jo et eget navn, det er jo ortoreksi. Ja, det var litt avsporing, men poenget mitt er at uenighet er superviktig. Uenighet er ikke personangrep. Kritikk er ikke mobbing, men man må gjøre det på en skikkelig måte. Man må være konkret. Det er god kritikk å si at man synes en tekst er dårlig. Det er god kritikk å si du, jeg synes du burde faktasjekke det avsnittet der mye bedre. Fordi at det er egentlig ikke sånn. Det er sånn og sånn. Da må vi se på den linken her. Det er god kritikk. Og det må være jo mer konkret, jo bedre er det. Jeg har bare så lyst til å runde av den spiseforstyrrelse-delen med en veldig, veldig vanskelig spørsmål som vi kanskje ikke har fasiten på, men hva kan man gjøre som foreldre hvis man ser at barnet begynner å slite, hvis det er forstyrrelser rundt matbordet og man ser at her skjer det noe? Det jeg har lyst til å si til foreldre, det er det at du kan ikke være en behandler, og at hvis det er noen som har fått en spiseforstyrrelse, så er dere nødt til å ta imot hjelp på en eller annen måte. Og man må være forberedt på at dette kommer til å ta lang tid. Man må være forberedt på at dette kan bli en familiekrise. Når en i familien er syk, så blir hele familien dårlig. Man må også være forberedt på at det kan være ubehagelige ting som kommer frem, fordi at en spiseforstyrrelse er ikke en idé. Det har sine årsaker, og det kan være at den årsaken ikke er noe du har lyst til å forholde deg til. Kanskje må du forholde deg til at ungen din har blitt utsatt for overgrep. Kanskje må du forholde deg til at ungen din har blitt mobba. Kanskje må du forholde deg til at kona di har mobba datteren din. Det er mange ting som kan komme opp når man først begynner å behandle det. Hvis man bare behandler spisinga, så har man feilet. Og man må være forberedt på at det her er noe som kanskje ikke blir bra. Kan bli helt bra, men kanskje ikke. Og så må man godta at man snubler litt, og man må involvere søsken.
søsken blir ofte glemt i sånne situasjoner. Søsken er også pårørende. Søsken synes også det her vanskelig. Og man må ha lov til å prioritere både dem og seg selv. Tilbake med det der, å ta på seg maska si selv først før man hjelper andre, det må man også gjøre når ungen har spiseforstyrrelse, så man må ta vare på familien også, ikke utslette seg selv i forsøket på å hjelpe den ungen. Da. Tusen takk. Jeg skulle ønske at jeg hadde bedre råd og mer konkrete råd, men tingen er at jeg kan ikke si søk hjelp på det stedet eller det stedet. Det stedet som hjelper meg aller mest, det er nedlagt. Mm. Og det legges ned behandlingsplasser konstant rundt omkring. Det. Det er, ja. Så, jeg var på et rehabiliteringssenter etter at jeg var innlagt i et par måneder før bulimi. Så nå er jeg ikke til stede. Også. Nettopp. Ja. Og det her handler også om politikk. Mm. Det har blitt flere plasser, truer på sånn DPS-er og sånt. Mm. De distriktspsykiatriske, men de sånn regionale blir det færre på. Mm. Jeg er veldig bekymret for utviklingen på det at det er mange flere unge uføre nå. Mm. Jeg blir liksom forespillet at hvis jeg var så heldig at jeg ikke død, så kunne jeg jo bli ufør. Og uførhet ble liksom holdt frem som en slags gullerot nesten, sånn. At ja, nå kan du jo snart slutte på AAP og bli ufør, så du kan slappe AAP. Av. Det var sånn arbeidsavklaringspenger. Ja, ja. Og da kunne jeg liksom glede meg til å bli ung ufør, fordi at da hadde jeg sikret inntekt. Jeg bare, ja, men jeg vil jo jobbe. Mm. Og da bare, du jobber. Så sånn, jeg tror at det er en litt enkel løsning at unge ender som ufør i stedet for å få hjelp. Og vi har aldri hatt så mange unge uføre som vi har i dag. Vi har vanvittig mange, og vi kan faktisk ikke ha det sånn. Mm. Fordi at en ting er at de mister så mye av livet, det er kjempedumt. Mm. Men det er også sånn at vi skal faktisk finansiere hele landet også. Og da kan ikke så mange være uføre som i dag. Vi er nødt til å ha flere som jobber. Og det er mange som vil. Det er kjempemange som vil. Ja. Det er jo ikke ressursvake, latsabba som ender som utfører. Det er folk som ikke har gode alternativer. Mm. Og de gode alternativene må vi fikse, da. Men, ja. Men, altså, det her er mye å ta av, da. Vi kunne jo sitte og snakke i timesvis, men la oss fra den der fint å være uenig, ja. Så kan heia du gå. Uenighet. Heia uenighet. Og sånn, det skal jeg. Men jeg må få lov til å si at hver gang noen er det med meg, så synes jeg det er helt grusomt der og da. Jeg bare for at, nei, da har jeg sagt noe feil. Og jeg har helst bare lyst til at alle skal si at alt jeg sier er helt perfekt. Det er helt konge. Mm. Men da tar jeg det med meg selv. At jeg tenker, å, det her er skikkelig dritt. Eller jeg snakker med venninna mi og bare, å nei, jeg har tatt feil. Det er så grusomt. Mm. Og så etterpå så går jeg tilbake da, til det mennesket og svarer på en skikkelig måte, bare, ja, kan du si litt mer om hvorfor du er enig? Hva konkret er det du har reagert på? Og det er lov til å synes at det er grusomt å få kritikk. Ja. Det er jo ikke noe gøy å få kritikk, men det er viktig for deg. Tenk på det som trening, da. At du blir ikke spreker med mindre du blir litt sett, og du blir ikke smartere, vi får ikke verden fremover med mindre vi får kritikk heller. Det, kritikk er litt som melkestyre, da. Det er drit, men du trenger det for å bli sterk. En annen ting som mange er uenige om, det er heldigvis veldig få som går den andre veien, men de er ødelagt for så mange andre, det er jo vaksinemotstandere. Ja. La oss gå inn på vaksine. Der er det litt annen type uenighet igjen da. Mm. Der uenigheten ikke bunner gjerne i fakta, men en del mennesker tenker at vaksiner for barn eller voksne ikke er bra, fordi de har hørt misforståelser eller er redd for eksempel stoffer og sånn. I Norge så er vi litt annerledes enn mange andre plasser i verden, for at vi har supergod oppslutning om barnevaksinasjonsprogrammet. Det er nesten alle foreldre gjør det nå, men vi har også erfart at det kan plutselig gå nedover. Det er bare 20 år siden at en lege
som da egentlig var sånn her gastro, et eller annet gastro, hva er det, gastrolog, noe sånt, magetarmlege da. Han lanserte en teori om at barnevaksiner ga autisme. Autisme, ja. Mm. Men han er jo blitt tatt fra legelisensen. Det har han, men han er fortsatt veldig populær for mange. Mm. Mange som hører på han, han har fått et sånt nytt oppsving nå. Men det her er sånn cirka 20 år siden da. Ble det ikke sagt at han ble betalt av legeindustri? Eller et eller annet altså, legemiddel? Han forfalsket forskning. Mm. Og han tok imot du vet kanskje det. Andrew Wakefield. Ja, ikke sant? Mm. Og han tok imot penger, og det var veldig mye forskjellig. Det var ikke legemiddelindustrien sånn sett. Mm. Han sa vel mer at legeindustrien er the bad guy oppi det hele. Men det, jeg har skrevet en del om det. Hvis du googler Ingeborg Sønneseth og Andrew Wakefield, så kommer det opp mye rart. Men han lanserte den teorien, og den gikk bare verden over, og det var masse kjendiser som hev seg på, og som ga det der et veldig stort, en stor plattform. Da. Og det kom også til Norge gjennom faktisk et TV2-program, ja, som laget en dokumentar om det, Rikets røst, og den førte altså til at oppslutningen om vaksiner som må ligge på over 96% helst for at vi skal ha god nok beskyttelse, sank noen steder i verden til under 50. Det er kjempealvorlig. Og akkurat det skjedde i Norge, i super oppvakt Norge med masse bra helsesykepleiere, som det nå heter, som egentlig er helsesøster. Ja, men fortsatt etter at han ble avslørt. Ja, ja, for det der, det er også, myter lever lenger i sannhet da. Og så har vi nå kommet oss igjen. Det går ganske bra for det aller fleste, men det er gjennomsnittet. Vi har folk som fortsatt ikke tror på det, som tenker at det handler om å tro eller ikke tro. Det gjør det jo egentlig ikke. Men ellers i verden så er det mye større vansker. USA, Italia, Østeuropa. Ja, for det går bare religion også. Noen tror at man ikke kan reinkarnere seg til det. Ja, for eksempel. Nei, det er et sånn livssyn som heter antroposofi. Mm. Som er for eksempel Steiner-skolen. Mm. Men altså, Steiner-miljøene i Norge er stort sett også sluttet opp om vaksiner, altså. Det er mer unntakene der. Men de har vært mye, mye verre før. Så unntakene kan jo drepe mennesker. Ja, det er faktisk den måten man må si det på. Ja. Vaksine. Det er nettopp det. Hvis det er foreldre som vil at, jeg beklager at jeg avbrøter, men nei. Hvis det er foreldre, nå har jo jeg jo ikke noen ekspert i det hele tatt, jeg snakker bare en hvermanns stemme, føler jeg. Og min tanke rundt det er jo det at hvis det er foreldre som gjerne vil vaksinere barnet sitt, men det kan ikke ta opp vaksiner, eller de har en immunsykdom som gjør at de kan ikke vaksineres. Mm. Trenger ikke sånn å ha en immunsykdom, eller du kan ha gått gjennom immunterapi. Min mann da, som har kjempevanskelig navn, immunglobulinomi, eller hun husker ikke hva det heter i det hele tatt. Men, globulin, tror jeg. Der har vi det. La oss si at du ikke kan ta opp vaksine på en eller annen grunn. Det barnet kan jo bli utsatt og bli alvorlig syk og eventuelt og dø. Fordi at noen velger å ikke vaksinere barnet sitt fortsatt. Vi har jo, altså det er jo så store bevis på hvor vi har utryddet kopper, for eksempel, på grunn av vaksine. Altså, det er jo jeg bare forstår ikke det. Nei, det er vanskelig å forstå, og det er litt viktig at man på en måte ikke lager ikke lar dem få definere sannheten heller da. Mm. Fordi at vi må hele tiden være så bevisst på at det her ikke bare handler om at de skal ha et fritt valg om å ikke vaksinere seg. Mm. Fordi at det ender opp med er at de som da ikke har det valget, fordi at du enten er for liten til å få vaksine, eller har en sykdom, eller går på medisiner, eller har en behandling som gjør at du ikke kan bli vaksinert, som jo vaksine er jo en rustning mot kjempealvorlige sykdommer. Mm. Da er du den som mister din frihet, fordi at den andre absolutt skal ha en frihet. Men det var bra det du sa, at du kan være for ung for den. For vi skulle på ferie,
i sommer, og da var sønnen vår bare 5 måneder, og da sa vi, du kan ikke få meslingvaksinen før barnet 9 måneder. Og der kunne jo spedbarnet, hvis det hadde blitt syk, det var ikke, unger er ganske godt beskyttet gjennom morsmelk, for eksempel, men ikke 100% nødvendigvis. Ja, ikke sant. Men det er sånn, jeg tenker at vi må ivareta konstant den oppslutningen som er nå, for den er ordentlig, ordentlig høy, sånn gjennomsnittlig, og aldri undervurdere hvor sårbart det er. Det kan gå så fort fra den er høy til den blir for lav, og det skal veldig lite til. Og det handler ikke om gjennomsnitt heller, fordi at jo da, det er fint at jevnt over så er det bra. Hvis du bare har en liten gruppe et sted, for eksempel som på Nesodden, som sleit skikkelig med lav oppslutning, som nå har gjort det veldig bra, og som viser hvor mye det har å si med god informasjon og god tilgjengelighet og sånne ting, så har du den lille gruppa, og der får viruset sjansen til å spre seg. Og når det først begynner å spre seg, så kan det fort eksplodere, da, for det er så meslinger er ikke det farligste viruset. Nei, men det sprer seg jo. Men det sprer seg vanvittig fort. Og det er du veldig... på et fly bare med noen som har det, så kan du bli smittet. Du kan gå inn på et fly der noen har tatt flyet før deg, og bli smittet. Ja. Og akkurat det med fly er et godt eksempel på det, at virus reiser det også. Ja. Og det reiser jo jorda rundt så fort. Vi har aldri reist så mye som vi gjør nå. Mm. Sånn at det stort sett er god oppslutning i Norge, er jo ingen garanti for at du ikke tar med deg ting fra andre steder. Mm. Så det er vanvittig viktig å snakke om. Og jeg skrev om influensa nå for noen, ja, det er vel en uke siden, eller sånt. Mm. Da hadde jeg en kommentar på trykk i Aftenposten om en ny rapport som har kommet fra Verdens helseorganisasjon, om at hvis vi får et pandemisk, altså et verdensomspennende epidemi nå, så kan tida fra det viruset starte å spre seg til det har gått verden over, være 36 timer. Hæ? Mm. 1,5 døgn kan det ta, og konsekvensen av et virussykdom av den typen kan bli 80 millioner døde. Altså, hva er vi i Norge da? 5 millioner. Tallet blir så stort. Og det er, sånn, det er derfor jeg synes det er utrolig viktig å snakke om influensa også, for at influensa er nok veldig undervurdert som sykdom. Men det kan jo ta livet av gamle. Ja, og det gjør det også. Det dør ca. 900 i år i Norge av influensa. Mm. Men et sånn pandemisk virus, da, det vil ikke bare drepe gamle, men også unge mennesker. Hva betyr det da? Pandemi, det pandemi. Betyr, pan betyr egentlig alt, og verden da. Mm. Så du vet det der flyselskapet som heter Pan Am, det betyr egentlig All American. Mm. For pan er bare, det betyr alt. Peter Pan, Peter alt, sånn. Mm. Tror jeg. Nå vet jeg sjekket det ordet, så jeg håper jeg ikke tar feil. Men da får bare kommentarfeltene kose seg med at jeg tok feil. Ja. Men da håper jeg at de sier det riktige, da. Så man ikke bare sier at noen tar feil, men at man faktisk sier det riktige. Men pandemi er det samme som en epidemi, altså at en sykdom har spredt seg, bare at det har gått over så store deler av verden at man kan definere det som det, da. Og Verdens helseorganisasjon har sånne egne definisjoner om hvor stor del av verden som må være rammet før det blir kalt det. Og det anslås at man må regne med flere epidemier hvert århundre, eller flere pandemier hvert århundre, og vi kan regne med 1 til 2 til i løpet av det århundre vi er inne i, og det kan være den alvorligste typen. Det må vi være forberedt på, og det er vi ikke beredt på sånn beredskapsmessig. Da. Så ja, det er forskjell på influensa og barnevaksinasjonsprogrammet. Barnevaksinasjonsprogrammet er de aller fleste positive til, med en del unntak som man må ta på alvor. Mest fordi at det handler om en måte å tenke på, en måte å ikke forholde seg til virkeligheten på, en måte å velge friheter som går direkte ut av hverandre. Influensavaksine er valgfritt. For meg så blir det like dumt som å si at jorda er flat, da.
Ja, og det ligner litt fordi at du har laget din egen virkelighet. Mm. Så sorry dem som ikke, eller som mener at man ikke tror på vaksiner, da kan du like gjerne tro at jorda flat. Mm. Men de aller fleste som ikke vaksinerer, ikke superdum. De mer tvilende, og de redd, og de engstelige. Og de fortjener at vi tar dem på alvor på en god måte. Og det sånn, det sånn som du snakker om å være uenig. Ja, og jeg snakker med vaksinemotstandere hver eneste dag. Og jeg prøver å være tydelig på hva som er riktig sånn medisinsk. Men jeg driver ikke å kalle dem idioter. Nei. Men jeg kommer for evig alltid til å si at ideen i seg selv, den er dum. Mm. Og det er det både lov å si. Og det er lov å si at man ikke forstår det. Ja, og det er lov til å si det. Og det er sånn, altså folk forsker på det her i 30 år før de kanskje kan kalle seg eksperter. Så det å ha googlet noe i 3 kvarter, det gjør ikke at du er en spesielt troverdig kilde. Eller fortsatt høre på en svindler fra for 20 år tilbake som sa at man kan få autisme av det. Ja, men det er det dessverre mange som gjør. Han har fått en sånn ny vind nå, selv på grunn av populisme, faktisk. Og det er en lang historie. Ja, vi skal ikke ta den. Men i hvert fall, nå er det straks influensavaksiner ut i apotekene og sånt. Så alle dem som kan, mener jeg da, at bør ta det. Kan man gi det til barn? Ja, og man bør ta det. Ja, for jeg vil gjerne gi det til Sander. Sånn, i dag kom det en kjempeinteressant nyhet fra England, som da heldigvis ikke bare er brexit og alt sånt, men at de skal faktisk tilby gratis influensavaksine til alle på barneskolen, tror jeg. Ja, oi, fordi at barn, de er jo noen smittebomber. Ja, men hvis jeg gruer meg til Sander skal inn i barnehagen på grunn av det. Ja, men altså, du må snakke med legen. Aldri ta imot råd, hverken fra meg eller andre som ikke har med barnet direkte å gjøre. Snakk med fastlegen. Men de kan ikke på en måte si at du må ta det. Folkehelseinstituttet er de som gir retningslinjer, og det skal leger forholde seg til, og de sier at risikogrupperne og helsepersonell bør ta det. Men hvorfor sier de ikke at vi må vaksinere barn mot meslinger, for eksempel? Jo, det sier de jo, at vi må jo det. Ja, men det er ikke obligatorisk. Men hvorfor er det ikke obligatorisk? Altså, jeg synes at barnevaksinasjonsprogrammet burde være det, fordi at det er på samme måte som med bilbelte, at vi sier at det er obligatorisk fordi det er så viktig. Og vi ville aldri sagt at bilbelte på barn er tvang. Nei, nå sitter de der i en tvangstrøye. Liksom. Ja, vi har beltelagt barnet. Nei, men med en gang det er snakk om å gjøre barnevaksinasjonsprogram obligatorisk, så blir det snakket om tvang. Så jeg synes det er en håpløs retorikk da. Jeg synes at man bør snakke om obligatorisk eller ikke obligatorisk. Jeg mener at det bør være det. Sånn oppsummert da, så bør i mine øyne har jeg tvilt meg frem til at barnevaksinasjonsprogrammet bør være obligatorisk. Hvis man søker opp der, har jeg grunngitt hvorfor jeg har tvilt meg frem til det da. Det kan jeg søke på obligatorisk vaksine og sende seg et. Da ser man grunnen til det. Og grunnen til at jeg mener at folk bør lese de argumentene, er at det er argumenter på begge sider der, som går an å ta stilling til. Men jeg mener at der er argumentene mine for at det bør være obligatorisk sterkere enn at det ikke bør være det da. Men influensavaksine, det er mer sånn at man tar det hvis man føler at man bør. Jeg synes jo at det er helt fjernt å utsette seg selv og andre for smittefare. Jeg skjønner ikke vitsen da. Nei. Og jeg tenker at altså, jeg snakket med en dame for et par uker siden som har en immunsvikt da, og hun sier da at hver gang det går sykdom rundt meg, så må jeg holde meg hjem. Jeg kan ikke gå ut, for jeg kan ikke stole på at andre... Nei. Jeg kan ikke dra på butikken. Hun blir isolert fordi at andre ikke tar vaksinen. Da. Ja, sånn som Lasse som hadde en immunsvikt. Nettopp. Han var jo syk hele barndommen sin. Gikk glipp av fotball, av skole, av så mye på grunn av det her. Og som kunne vært hindret hvis flere hadde vært vaksinert, eller hvis det hadde vært influensavaksiner bare da. Mm. Men da var jo ikke det så vanlig
för 25 år sedan. Mm. Men hur gammal eller ung, hur små kan babyen vara för man kan ge det? Eller kan man ge det till babyar? Influensavaksiner, vet du det? Du trenger ikke å gi det til små babyer, for de vel beskyttet av mor, tror jeg. Men det her må man sjekke opp. Men gravide bør ta. Ja, det gjorde jeg. Over 12. uke. Mm. Så de er tilrådet. De er en av de 1,6 millionene som Folkehelseinstituttet sier at absolutt bør ta det. Mm. Men barn kan jo ikke være ganske små, tror jeg. Ja. For de får fostre også det. Den vaksinen, ja. På en måte. Barnet blir beskyttet i mors liv, da. Mm. Men jeg er litt usikker på hvor stor de må være. Mm. Og så må du liksom, du må uansett snakke med legen og få resept på det. Og bare ta imot gode råd der. Men du kan jo ta med deg artikkelen fra The Guardian i dag, da. Med at nå skal alle ungene i England få tilbud om gratis vaksine. Fordi at de er noe fuckings smitt. Det er bomba. De går og snurrer på alt. Glemmer hva kjenner. Altså, jeg elsker unger. Jeg synes de er helt konge. Men de er jo hastig. De er jo det. Jeg elsker ikke når sønnen min etter å krabbe rundt og ta de forskjellige ting, ja. Kanskje pelle hunden min i rumpa eller hva det skal være, ja. Kommer og skal kos eller trykke fingrene i munnen min, gjerne jeg kjenner på tennene mine, ja. Det er ikke sånn. Jeg har fått tilbud om snør fra noen sin nase liksom, og jeg bare sånn, nei takk. Altså, de er nydelige og de er heslige, det er sånn, ja. Det er oppsummert unga liksom. Skal jo være det. Ja, den skal jo være det. Ja, men, det er... kanskje hvis de hadde fått influensavaksiner i barnehagen, så hadde det ikke vært like... da hadde det ikke vært akkurat det samme, for at alle tenker jo, barnehagen, da er du syk hele tiden. Da jeg jobbet i barnehage, så var jeg jo konstant borte fra jobb, fordi at jeg var syk. Og husk på at det er veldig mange som tror at det er bra for barn å gå gjennom sykdom, ja. Og som tror at det beskytter bedre med vaksine. Det har jeg hørt, alltid. Ja, og det er bare tull. For da bygger du immunforsvaret. Ja, men det er det vaksine gjør. Vaksine, det er ikke... Altså, du kan si at du har sykdommen, det er en trailer. Hvis du blir påkjørt av en trailer, så har du trøbbel. Og så kan du si at vaksine, det er en sykkel. Hvis du driver å sykle, så blir du sprek. Vaksine trener immunforsvaret ditt. Sykdommen... slår deg ned. Ja, du får kanskje immunitet etterpå, men da har du også virkelig utsatt kroppen din for masse dritt. Da. Ja, men så, hva med de der andre... vannkoppvaksiner, for eksempel? Sant? Jeg har jo arret deg oppe her. De sier, ja, at de er utsatt. Nei, du kan godt ta vaksiner mot vannkoppa. Ja. Jeg har jo hørt om fester hvor de møtes for å smitte. Smittefest. Hva er det for noe? Smittefester er når foreldre på en måte arrangerer at ungen skal bli smittet av vannkoppet for at det skal passe med tidspunkt og sånne ting, og da kan de finne på å liksom be ungene om å dele kjærlighet på pinne og sånn. Det er helt idiotisk, mine øyne. Ta mye heller den der vaksinen mot vannkoppet. Er det noe du må spørre om? Ja, for det er ikke innad i programmet. Det er diskutert. Det kan hende at det blir en del av programmet. Det bør det jo bli. Alle skal jo ha det i livet, har hørt. Ja, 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 du må ha det. Fordi at hvis du får vannkoppa som voksen, så har du trøbbel. Mm. Da har du kjempetrøbbel. Men du klarer det som regel ganske bra som barn. Du slipper det hvis du tar vaksin. Du trenger ikke. Herregud. Hvorfor har jeg ikke visst det her? Jeg trodde at noen skulle... Nå må ungen få det sånn at vi er ferdige med det. Det er så mange myter av kjæringråd som går ut. Det er litt urettferdig å kalle det kjæringråd. Det kunne vært gubberåd også da. Men, sånn, ja. men mye er jo at man bare ikke vet å følge tradisjon og det man har blitt opplært. Ja, så vær kritisk når du sitter i en venninnesamtale. Det er så vanskelig hvis at venninna sier et eller annet med at ja, nei, nå skal vi på smittefest, skal ikke være med eller sånt. Still spørsmål. Ja, men altså, folk gjør jo det. Det er en sånn glad event. Men vær konstruktiv kritisk da. Still spørsmål om, ja, er det egentlig nødvendig da? Og hvis du føler at du ikke har noen gode argumenter, så er det noen tegn på at du er dum. Det er tegn på at det er utrolig vanskelig å argumentere mot noe som ikke har rot i virkeligheten.
Altså, hvis du kommer og med gode faktaopplysninger, så feller det på stengrunn hvis noen ikke forholder seg til fakta i det hele tatt. Så man må på en måte konstant drive og utfordre hverandre, da, og så ikke ta ting for gitt når du får et råd som gir mening. Så sjekk et par ganger ekstra. Sjekk med legen, sjekk med helsesøster. Og ikke sjekk på kvinneguiden. Ikke bruk kvinneguiden. Altså, det finnes bra folk på kvinneguiden også. Ja, det er ikke det jeg sier. Men det kan være veldig, veldig mye rart. Det er ikke faktabasert, da. Ja, og senest i går så pratet jeg med en dame som forteller meg at datteren hennes fikk spiseforstyrrelser av en vaksine. Det er selvfølgelig helt feil, men for dem så er det virkeligheten, da. Og jeg kan ikke begynne da å si at nei, du tar feil og gå inn i det. Men sånne myter, klandre, ja, og sånne myter finnes det også. Og man kan ikke reparere alt, men ta i hvert fall ansvar for deg selv og dine unger. Det er et bra sted å starte. Tusen takk for at du kom, Ingeborg. Dette, vi kunne ha snakket i 7 timer til, men vi må nesten avslutte. Jeg bare sier vaksinen til meg, så er det noe å legge på en tid, så bare fortsette. Det er fordi at det er utrolig viktig da, for deg selv og for verden. Ja. Takk for at du kom. Takk for meg.